Ja, så er vi her på Pranang. Sånn ser det ut her. Borte over der er Reilly Beach, og det er et rett rundt odden der. Der prøvde vi å gå rundt de der øyene der, og det var et dårlig valg, for der var det vanvittig dårlige botten, og vi skrapte oss opp, og det ber etter meg. Der ser dere forskjellige øyne ute der. Blant annet Poda, tror jeg. Nei, der er Chicken Island i hvert fall. Vi ser hønehovet der borte. Fantastisk landskap, som dere ser. Og der er Berit, som vanlig blid og fornøyd. Men nå skal vi bort og se på en litt spesiell hule. Over og ut.